Det var så spennende. Jeg bare bladde. Og det er veldig irriterende, for man klarer ikke å legge fra seg boken. Så kom det noe nytt som jeg måtte lese. Og til slutt så endte jeg opp med å bare lese. 10 sider. Det var som én side. Det er action hele tiden. Og så plutselig var den slutt. Den skulle vært lengre. I boka så får du møte Robert på 14 år. Som reiser med moren sin til Roma. Og hun er arkeolog. Robert sniker seg ned i katakomben. Og blir stengt inne. Han oppdaget plutselig at det var fotspor bak ham. Så møter han en munk med lysende øyne. Og når han kommer ut av katakomben, så har han en amulett som ligger rundt halsen. Og så kommer han til Norge. Og så finner han ut at han blir forfulgt. Tom Egeland har blandet sammen både religion, fakta, historie. Ordentlig bra. Jeg anbefaler den. Hvis Tom Egeland kommer med en ny bok, så skal jeg lese den. Katakombens hemmelighet. Ny spenningsroman. For ungdom.